Bart lirer av seg flere spillopper, denne gangen av den dødelige sorten, straks i neste episode av The Simpsons. Klokken 20 er det klart for Dokusåpen Cops, før vi tar hverdagsspenningen til sjøs i realityen Deadliest Catch, klokken 20.30. Programmet i samarbeid med Aurax. Effektiv lindring av kløe. Sender du mye SMS? For kun 199 kroner får du 5000 SMS, 500 ringeminutter og 50 megabyte data. Få oss kun på talkhore.no. Smak nå også med vanilje. Pågen baker med kjærlighet. Familieshowet Disney on Ice med prinsesser og helter byr på spenning, glede og moro for barn og voksne, både jenter og gutter. Opplev at drømmer blir til virkelighet. Nesquik TV 3 og Donald Duck & Co. ønsker deg og dine venner hjertelig velkommen til Oslo Spektrum. Kjøp billetter nå. Ja! Ja, vi sier ja! Oi, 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 oi! Jeg vant jo! Minusauksjon. En annerledes nettauksjon. Ta sommerhandelen på Rimi, så sparer du både tid og penger du kan bruke på å nyte dagene. Vi har alt du trenger til enkle sommermenyer som smaker like godt ute som inne. Nå får du krydret grillribbe til bare 59,90 per kilo. Rimi. Det koster så lite. Do you feel lucky, punk? Det bør du. Klintern ordner opp på Viasat 4 hver søndag. Go ahead. Make my day. Den skyteglade politimannen. Den mystiske presten. Musikeren. Krigspiloten. Revolvermannen. Og enda flere klassikere. You should have luck. Kuler og krutt med Klintern. Clint Eastwood. Søndager 22.30 på Viasat 4. I've already broken every rule in the book. And I've written a new book to break new rules. Clint Eastwood-reglene. That's right, cowboy. Regel 1. Kjør alltid en kul bil. Oh, he's good. He's so good he's got to die. Regel 2. Skaff deg en bra dame. Regel 3. Pass på den yngre generasjonen. Pink Cadillac. Onsdag 22.35 på Viasat 4. Det blir topp stemning når Charter Svein og Charter Hilde tar med seg mødrene på byen for å danse klokken 21.30 i ukens gjensyn med Charterfeber, tur-retur-kos. Mens dette er The Simpsons.